Hei, jeg heter Frida. Jeg studerer en bachelor i optometri her på Kongsberg, og i dag skal jeg vise dere litt rundt på campus. Nå står jeg utenfor hovedinngangen til campus Kongsberg. Inn her så finner du både klasserom, auditoriet og kinosal. Til vanlig så har vi forelesninger i auditoriet, men er du heldig så får du første time i kinosalen. Det blir en litt ekstra seig start på dagen, for det er utrolig gode stoler der. Atriumet er det første som møter deg når du kommer inn på campus. Opp trappene her så kommer du til både forelesningssaler og til kantina og bibliotek. Lysskiltene rundt her i atriumet er navn på nedlagte gruver her på Kongsberg. Og i løpet av studietida så bør absolutt alle studenter på Kongsberg ta seg en tur i sølvgruvene. Nå står jeg i andre etasje. Rett bak meg her så finner du Becker, som er en forelesningssal. Og innveien der finner du kino. Bli med inn! Og det er ikke alle campus som har rød løper på veien til forelesning. Nå er vi inne i kinosalen. Her er litt ekstra digg å starte dagen. Her er litt senka belysning og litt deiligere stoler å sitte i. Her kan du lene deg litt godt tilbake, og det er bare å prøve å holde øynene åpne under hele forelesningen. Nå sitter jeg i en av forelesningssalene. Her har jeg de fleste timene mine, og som student så kommer jeg til å tilbringe mange timer her. Jeg foretrekker å sitte litt sånn på midten. Da ser jeg tavla godt, men blir heller ikke plukket ut til en tilfeldig for å svare på spørsmål. Bak meg ser du kantina, Haspa, her på campus. Akkurat nå er den dessverre stengt, men til vanlig så får du kjøpt nystekte kanelsmurrer, og jeg er alltid en gang innom om dagen og kjøper meg en Pepsi Max. Nå er vi på biblioteket her på campus. Her kan man både sitte og lese, og du finner alle bøkene på pensumlista. Og for eksempel når du skal skrive oppgave og trenger litt tilleggslitteratur, så finner du det her. Så nå så skal jeg gjøre et søk her for å finne boka jeg leter etter. Da er jeg i 5. etasje. Her finner du Servicetorget. Der kan du spørre om alt mulig. I dag så har jeg fått beskjed om at studentkortet mitt har kommet, så da skal jeg gå og hente det. Hei, jeg har kommet for å hente studentkortet mitt. Ja, hva var dette navnet ditt? Det er Fossedal. Ja, det er liggende her. Takk skal du ha. Ha det bra. Nå er jeg i 3. etasje. Her finner du synsklinikken. Her tilbringer jeg og de andre optometristudentene mye tid. Så trenger du en synsundersøkelse, så kan du komme hit. Nå er jeg med inngangen med 3. etasje. Her finner du både benker og bordtennisbord, så du kan sitte ute og slappe av mellom forelesningene. Nå står jeg utenfor Kirkegata 4. Her inne finner du mange grupperom, der du for eksempel kan jobbe med bachelor- eller masteroppgaver din. Vil du komme deg til forelesning på en miljøvennlig måte, så kan du parkere sykkelen din her, rett utenfor inngangen til 3. etasje. Nå står jeg i Kirkegata, som ligger rett bak universitetet. Her finner du bokhandelen, der du kan få kjøpt alle bøkene som er på pensumlista. Og side om side så finner du Café 8, som er studentbaren her på Kongsberg. To minutter vekk fra universitetet så finner du masse fine studentboliger, så der anbefaler jeg deg absolutt å søke hvis du skal flytte til Kongsberg.